blir lagt opp I bagasjehyllene. Setebeltet festes ved å føre den flate metalldelen inn I beltespenn. Dra I endestykket for å stramme til. Beltet løsnes ved å løfte opp belteklaffen, samtidig som du drar de to endene fra hverandre. Hvis trykket I kabinen blir for lavt, vil du trenge oksygen. Oksygenmasker utløses automatisk fra panelet over deg. Dra masken hardt til deg for å aktivere oksygentilførselen. Plasser masken over nese og munn, og fest strikken rundt hodet. Pust normalt. Tilpass masken ved å stramme det elastiske båndet. Ta på din egen maske før det hjelper barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på midten over vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. Forlat flyet ved å skli ned I bakkant av vingen. For å åpne dørene foran og bak I flyet, skal du dra håndtaket I pilens retning. Evakueringsglir vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette mot formodning ikke skjer, dra så I håndtaket på toppen av sklien. Forlat flyet med armen I kryss over brystet, og hopp ut I en sittende posisjon. Skulle en nødsituasjon oppstå, vil nødlys på gulvet I midtgangen vise vei til samtlige nødutganger. Det en flytevest under ditt sette. Ved en eventuell nødlanding på vann, ta flytevesten ut av emballasjen, dra vesten over hodet, før belte rundt livet og festen spenn foran. Dra I en stykke for å stramme. Lås opp vesten I det du forlater flyet ved å dra I de to røde stroppene. Vesten kan også blåses opp ved hjelp av de to røde utstykkene. En lampe tennes automatisk når batteriet kommer I kontakt med vann. Dersom flytevesten benyttes av et lite barn, trekk hun I den ene stroppen for å blåse opp vesten. Det ikke tillatt å røyke opp vår fly. Vi gjør oppmerksom på at røykvarsler installert på alle toalettene. Elektronisk utstyr som inneholder sendere ikke tillatt da disse kan innvirke på flyets systemer. Vi ber om at utstyr som kan settes I flymodus settes I dette nå. Alt annet elektronisk utstyr må slås av så lenge skiltet med festsetebeltet tent. Før avgang lever den rett opp stolryggen, slå opp bordplaten og feste setebeltet. Thank you.